Matteus kapittel 13, fra vers 30 og ut kapittelet. La de begge vokse sammen til høsten, når det så er tid for innhøstning, vil jeg si til folkene, sank først og ugresset sammen og bind det i bunter for å brenne det, men veden skal dere samle i loven min. Han fremsatte en annen lignelse for de og sa, himmelens rike er i likhet sennepsfrø som en mann tok og sådde i åkeren sin. Det var mindre enn noe annet frø, men det, når det vokste opp, er det større enn hagevektene og ble til et tre, slik at fuglene under himmelen kunne bygge rede i grenene. En annen lignelse fortalte han de, himmelens rike er like en fyrdeig som en kvinne skjulte i tre skjepper mel, til alt var blitt gjennomsyret. Alt dette talte Jesus til folket i lignelser, og uten lignelser talte han ikke til noen av dem. For at de skulle bli oppfylt, som sagt ved profeten, jeg vil åpne min munn i lignelse, og jeg vil fremsi det som har vært skjult for verdens grunnvoll ble lagt. Deretter lot han folket dra bort, og gikk inn i huset, og hans disipler gikk til han og sa, forklar oss lignelsen om ugresset i åkeren. Han svarte og sa, den som sår det gode kornet er med menneskesønnen. Åkeren er verden, det gode kornet er rikets barn. Ugresset er den ondes barn. Fienden som sådde det er djevelen. Høsten er enden på denne tidsalder. Høstfolkene er engler. Liksom ugresset blir sanket sammen og utbrent med ild, slik skal det være enden på denne tidsalder. Menneskesønn skal sende ut sine engler, og dere skal sanke ut av hans rike alt som volder anstøt, og de som lever i lovløshet, og de skal kaste de i lovnen. Der skal de gråde og skjære tenner. Der skal de rettferdige skinne som solen i sin fars rike, den som har øre han hører. Himmelens rike er like en skatt som var skjult i en åker. En mann fant den og gjemte den igjen. I sin glede gikk han bort og solgte alt han egen og kjøpte det åkeren. Alt er himmelens rike lik en kjøpmann som søkte etter vakre perler. Da han så fant meget verdifull perle, gikk han bort og solgte alt han eide og kjøpte den. Atter er himmelens rike lik en not som kastes i havet og samler fisk av alle slag. Når den er full, drar fiskerne den opp på stranda. De setter seg ned og samler de gode fiskene i kar som en kasser ut de dårlige. De skal det skje ved verdens ende. Englene skal gå ut og skille de onde fra de rettferdige, og kaste de i ildovnen. Der skal de gråde og skjære tenner, og har dere forstått alt dette? De sier til ham, ja. Da sa han til dem, derfor er hver skriftlærd, som er opplært fra himmelens rike, lik en husbond som bærer frem sitt forråd nytt og gammelt. Og det skjedde da Jesus hadde endt disse lignelser. Da dro han bort derfra. Han kom til sitt hjemsted og lærte de i deres synagoger, så de ble slått av undring og sa, hvor er han slik visdom fra, slik kraftige gjerninger? Er han ikke tømmermannens sønn? Heder ikke hans mor Maria og hans brødre Jakob, Josef og Simon og Judas? Og hans søstre, er ikke de alle her hos oss? Hvor har han vel alt dette fra? Og de tok anstøt av han, men Jesus sa til dem, en profet blir ikke forakta noe annet sted enn på sitt hjemsted. Og han gjorde ikke om annen kraftige gjerninger der, på grunn av deres vantro. Amen.